en avgang. Tusen takk til dere. Nå skal vi møte en ung norsk kvinne som satt i amerikansk fengsel i nesten et halvt år. Det var straffen hun fikk for å ha levd under falsk identitet og besittet våpen samtidig. Nå har 34-åringen skrevet bok basert på brevene hun skrev under dette fengselsoppholdet. Og vi har med oss Ida Skjelbakken. Du har skrevet denne boken, Fangen på celle nummer 17. Vi må jo først starte med å spørre deg. Du visste at det var ulovlig å ha falsk identitet. Hvorfor levde du sånn likevel? Det er et godt spørsmål. Det har jeg også lurt på. Jeg var 20 år når jeg laget den identiteten, og det var fordi jeg var i USA, og vi som gikk ut, og de jeg jobbet for, sa «Nei, men jeg må lage seg en falsk identitet. Alle gjør det mye enklere». Og det var litt forvaklet moralsk miljø som jeg var i, og de sa at det var det enkleste, og det var det, da det gikk. Så tenkte jeg at da var det så enkelt, kan jeg bare bruke det. Mm. Men tenkte du noen gang over konsekvensene? Ja, jeg tenkte at dette kan jeg bli sittende, for det står når man fyller ut i papirene, står dette kan du få 10 års fengsel for. Så jeg tenkte jo over det, men man er i den alderen, så synes man ikke gjør noe. Det blir, man er naiv også. Så jeg visste at det kunne skje. Men, det... men man tenker kanskje at det vil ikke skje meg. Ja, det blir en sånn rar måte å tenke på, ja. Mm. Men så kom det en dag, og du ble tatt. Så hva skjedde, ja. Mm. Kan du fortelle om arrestasjonen? Ja, jeg ble jo ikke overrasket. Jeg skjønte jo hva det var når de kalte meg for Ida i stedet for Amanda, så skjønte jeg hva det var. For det var Amanda du hadde gitt deg ut for å være. I mange år da, hadde jeg, det var 11 år siden da jeg hadde hatt identiteten, så jeg følte meg jo mer som den personen i stedet for Ida. Så jeg tenkte, ok, nå skjer det. Så jeg fikk bare en sånn merkelig ro, og ja, da får jeg prøve det. Men jeg hadde jo ikke trodd at jeg kunne risikere så mange år som det til slutt ble at jeg kunne risikere det, for strafferammen var jo på over 20 år. Da, men det var ikke bare fordi at du hadde falsk identitet, men det var en kombinasjon av at du også drev en skyteskole sammen med mannen din, og det å ha falsk identitet og besitte våpen, den kombinasjonen fører til en kraftig straff. Fordi frafall til identitetssaken, den var det ikke noe interessert i. Det er jo så vanlig å gjøre det. Så lenge jeg sier meg skyldig i ulovlig våpenbesittelse og tar den straffen uten mulighet til å anke, så frafaller de den. Men jeg så på å kunne få ganske mange år allikevel, da. Mm. Og du havnet i fengsel? Havnet i fengsel, ja. Federalt fengsel. Mm. Hvordan var det? Det var kaldt og veldig sulten. Det var ganske brutalt. Mm. Kan du beskrive litt av hvordan hverdagen din var? Ja, det er det som var den rareste følelsen jeg ble vant til, det er å bli behandlet med sånn forakt. Det er man jo ikke vant til i livet, egentlig. Man synes jo man er en normalt menneske, omgås folk på en normal måte, og likevel blir man behandlet den avskyen man føler fra fangevokteren, og man føler seg veldig som det er oss fangene mot de andre. Man får uniform og fratatt alt man har, og man får absolutt ingen eiendeler utenifra, og veldig liten kontakt med utenom verden også. Jeg fikk jo ikke snakke med noen utenfor. For det hadde gått 10 dager fikk jeg ta den første telefonen. Så man blir veldig satt utenfor verden. Det var en merkelig opplevelse. Mm. Og her hjemme så har jo mange fått et forhold til Orange is the New Black, som er en serie som handler om forholdene i amerikanske fengsler. Mm. Er det sånn der? Det er veldig likt. Jeg har sett et par episoder av den, og det er mange likheter. Alle fengsler er veldig forskjellige. Men den litt brutale hverdagen, absolutt på den måten jeg husker mest, det er den der, det bråket, konstante bråket, 24 timer i døgnet. Jeg ble mentalt sliten, og lyset står på hele tiden. Og når jeg ble oppført til kretsfengsel, så man på rom med 50 andre kvinner. Det blir intenst. Hvordan fikk du dagene til å gå? Jeg bestemte meg, jeg så på de som satt på lange straffer, livstidsstraffer, og hvordan de håndterte hverdagen. Og de hadde en slags ro, og de hadde rutiner, og så tenkte jeg at nå må jeg bare ta meg sammen og finne noe å gjøre. Så da begynte jeg å trene yoga hver dag og tegne for meg selv. Da man får jo ikke noe tilbud om det, er ikke noe rehabilitering, det er bare straff. Det er jo ikke noe skolegang eller noen ting man kan gjøre. Og da var det flere andre kvinner som hadde lyst til det. Så det ble at vi hadde, jeg underviste daglig yoga og tegnet mye. Og etter hvert så begynte jeg å trives kjempebra. Det ble nesten som å ha et klosteropphold. Meditert, og det ble faktisk veldig fint.
Og etter hvert så, du skriver i boken at du klarte å snu det til noe positivt. På hvilken måte da? Når jeg var ung så hadde jeg alltid tenkt at jeg er en som hadde behov for klosteropphold, for jeg har alltid hatt en indre uro, jeg har reist, jeg har flyttet, alltid søkt et eller annet, så jeg tenkte at bare finne en sånn ro. Og når jeg merket i fengsel så er jeg ikke så ulikt til kloster, det omgås bare kvinner, og det de rutinene og het utenfor omverdenen. Så da ble det mitt klosteropphold. Jeg fikk det samme utbytte, tror jeg, rett og slett. Jeg har funnet en helt ny styrke. Absolutt. Mm. Og nå er du ute av fengsel, og du bor litt i Storbritannia og litt i Ungarn. Mm. Og i dag var du hos oss. Takk for at du var med oss. Hjertelig takk. Vi skal...